God dag, god dag, god dag, god dag. Nå er det endelig tid for en ny prøve, og denne gangen skal vi ha prøve om Romerike. Nå har dere atter gang en gang igjen muligheten til å få tusenvis av poeng. Nei, ikke tusenvis av poeng, men 33 poeng. Da er jeg godt fornøyd. Jeg må være... Hei. Bingo! Hva er det du holder på med? Hva er det du... Svart... Ja. Han Bingo, han har meldt seg opp som gladiator, så han er på Colosseum og kjemper. Så vi får håpe at det går fint med han. Vi får sats på det. Ja, ja. Tilbake til prøven. Vi skal ha 15 spørsmål. 33 poeng er maks. Første spørsmål lyder på følgende måte. Fortell kort om Romulus og Remus. Der må dere ha med de viktigste tingene om de her to tvillingene. Du må ha med at de ble sendt ut på elva av en ond slektning. En ulv tok seg av de, ga de melk. En jeger fant de. De fant ut at de var av konge Ett. Det ble uenighet mellom de to, og de begynte å slåss om hvem som skulle være konge. Han Romulus slo han Remus i hjel, og ble konge da. Og at Roma, byen Roma, er oppkalt etter han da. Oppgave 2. Hva er en akvedukt? En akvedukt er en vannledning som går over bakken. Den er veldig fin å frakte vann inn til byen Roma, fra landet utenfor. Oppgave 3. Hva er et amfiteater? Et amfiteater er en rund bygning med en åpen plass i midten, og tilskuerne sitter på tribuner rundt den åpne plassen. Colosseum er jo et amfiteater, for eksempel. Oppgave 4. Hva foregikk på Forum Romanum? Forum Romanum, der var alle viktigste avgjørelsene i Roma tatt. Der ble det drevet handel, og i tillegg så ble gudene tilbedt og æret på Forum Romanum. Oppgave 5. Hva er en mosaikk? En mosaikk, det er et bilde som er satt sammen av biter av stein eller glass. Dere har sikkert laget mosaikk i tegninger hvor dere har laget masse farger som er delt i biter på arket. Det er altså en mosaikk. Oppgave 6. Da skal vi til der som han Bingo holdt på å slåss i Colosseum. Hva skjedde der? Det var da altså gladiatorer som slåss enten mot hverandre eller mot dyr. De beste gladiatorene, de kunne slåss så godt at de fikk friheten sin, for at de var i utgangspunktet slaver. Oppgave 7. Nevn romertallene for 1, 4, 5, 6, 9, 10, 50, 100, 500 og 1000. Da kan dere altså få 10 poeng på. Der må dere orke ikke å begynne å si alle de her bokstavene. Så det må dere finne ut selv. Der har dere firkanten i boka som dere kan studere litt. Veldig lurt å kunne de her tallene. Så lær de å få 10 poeng. Jippie-jaja, jippie-jippie-jaj. Hvilke land het Gallia og Britannia i antikken, spør vi i spørsmål 8. Gallia, det var det samme som Frankrike. Britannia var det samme som England. Oppgave 9. Hva er en toga? En toga, det er en kappe som romerne slønga rundt seg og hadde et veldig populært klesplagg i antikken. Oppgave 10. Hva kalles styreformen i Roma? Styreformen i Roma, det kalles for en republikk. Riktig det. Oppgave 11. Hvem ble Romerrikets første keiser? Der har vi en type som kaltes for Augustus. Han
ble kalt Romerrikets første keiser. Oppgave 12. Hva er en katakombe? En katakombe, det er djupe ganger under jorda med åpne rom som de kunne begrave døde folk i. Så egentlig gravkammer. Oppgave 13. Beskriv keiser Nero. Keiser Nero, han var en slask, rett og slett. En slubbdusk. Og han levde et liv i luksus, drept de som han ikke likte. Veldig, veldig ufin type. Han mente selv han var fryktelig god skuespiller og en nydelig sanger, og han var rett og slett en som ikke var noe særlig populær blant folk. Han tenkte alt for mye på seg selv. Så der har vi han. Han er ikke noe særlig å være glad i. Oppgave 14. Hva kalles romernes språk? Det romerske språket, det kaltes for latin. Og det er et språk som ble mye brukt der. Noen snakket gresk også, men latin var hovedspråket. Oppgave 15 og siste spørsmål. Hva skjedde i år 79 etter Kristus? Jo, det skal dere få høre nå. Da hadde liksom en vulkan som heter Vesuv et utbrudd. Og under den vulkanen så lå det en by som heter Pompeji. Den ble begravd i aske og lava og full pakke. Og nyere tid da, så er den blitt gravd opp, og så har de funnet veldig mye informasjon om hvordan folk levde på den tida. Sånn at det har vært en viktig for arkeologer, det utbruddet til Vesuv. Ja, må jeg sjekke om det er liv i han Bingo. Sist gang så ble han slengt rundt av i løva, men han vet jo å bite fra seg. Har du fått tatt knekken på denne løva, Bingo? Ikke ennå, nei. Nei, du kan ta nå og vise det litt før vi avslutter. Oi, det henger løva på han.